Altså, det der var jo forbanna bra, da. De passet først dens økonomiske runde, og så, ja. Det der var teamwork, gutta. Bra. De var ingenting annet enn teamwork. Gå stille, gå stille! Ikke gå på den der i midten igjen, alle! Opp midten! Retreat! Det var bare én, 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 det var bare én. Den. Fire lang. Løp igjen, fast på lille mørket, fast på lille mørket. Hold den, Danny, hold den, Danny. Ja, bra. Du må ha game litt mer. Altså, da skal vi skjerpe teamworket. Jobbe sammen. Holde presset på fienden! Ok. En gang for ok, sorry, vi står i fokus. Også ikke noe sånn kaos-skyting. Kaos-kødd. Kaos-spilling. Sier det. Du får skjønne pro-game-kødd av det. Altså, gutta. Sist jeg sjekka, så var det her et langspill! Ja, det var det. Sorry. Du må skjære. Hei, gutta. Før vi ta neste match, så må vi snakke litt sammen, ok? For det her funker ikke. Dere ser det. Og dere vet det. Altså, så løper rundt sånn som er det 40-spill på kjøpesenter. I et taktikkspill som skal være lagspill. Det funker ikke. Terror eller kjøte? Det er ikke meningen. Det er en terror, tydeligvis. Er det noen av dere som tar oss og løper mot meg nå? At han så drit i det, da! Kill. Nå, Leinar, vi må ta et litt. Jeg kan vise dere hvor vi sto med gamle klan når vi hadde møtt dere. Kom her. Stopp! Nå må du snart! Kjøp deg, altså! Skyt! Vis meg! Hvor skal jeg nå? Ok, alle fokuserer nå! Sjø Arne! Vi har ikke to sekunder nå, nå er det live! Sorry, kom her. Stille her. Ingold, kjør takk. Hold kjeft og vent. Pass mørke ganger! Ja, du tar det ganger, men ikke. Røsving! Nei, vent! Ikke vise deg, du! Ikke! Røst! Pass på platå! En i vinduet! To i mørket! Pass på de mørket her, fortsatt!
Kjør MP5! Så røpte vi catwalken. Vent! Pass på opp mitt, pass på opp mitt! Du med bomba, ikke gå først! Ja, opp mitt, opp mitt! Retreat! Retreat! Nei! Signe. Runda vår var perfekt. Var perfekt. Var perfekt. Så kommer den andre runda. Og bred deg på hva jeg mener. Kjøp granater og dritt dere kan, og så tar vi det i denne runda her. Vi må vinne. Vi tappte. Vi hadde økonomisk runde. Løp opp midt, og vi gikk rett på den. Vi løp vekk her, folken. En lang, en lang. Jeg legger en flash opp på gassa, så går vi. Bra! Bra, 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 bra. Kom igjen nå. Fuktig, fuktig. Gjønn dere. En CV. Bra, gutta. Der tar vi. Safe nå. Safe. Bra, gutta. Vi klarte det her. Ja, mulig. Nå står alle i spann, så skal vi snakke om dem i forrige runde. Kjøp Beagle og alt dere har, vi kan ikke ta på denne skrinomiske runde her. Bare stå her litt. Få høre hva dere har å si om den forrige runda. Nei, jeg støg. Det var dårlig. Ekstern! Den flashen du, Heivind, når vi hadde rushet og jadet til til tre. Hva synes du om den? Var den litt feil? Dårlig. Ja. Så neste gang så tar du så skjerper den flashen min. Gå rolig nå. Pass på agro lang, pass på agro lang! Ja, vi har den. Jeg sitter igjen her litt og tar one shot på han som kommer der. Bare vent, han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Pass på, bitch.